Veldig bra. Gratulerer med 5-0. Jeg lurer litt på hva er det jeg spurte Ulrik om det, og han hadde ikke så veldig artig svar, men jeg lurer på om du har det, kanskje. Prestasjon inn, prestasjon ut. Kan du fortelle litt om den gruppa her, og hva den står for? Nei, altså i dag, jeg har sagt det 10 ganger, jeg kan gjenta det. Vi får en advarsel etter 1 minutt, da er vi litt heldige. Og så tror jeg vi våkner litt, og så har vi egentlig foten på gassen fra første til siste minutt, nesten. Og vi gjør en prestasjon i dag som er opp mot det aller, aller beste vi har gjort, hvis du måler det også litt historisk de siste årene. Og det at vi skulle være på så høyt nivå i dag mot en god motstander, det må jeg understreke veldig. For det at faren her nå er jo at de blir snakket veldig ned, men det, den prestasjonen i dag var over det jeg trodde vi var god for på nåværende tidspunkt. Mm. Og så lurer jeg litt på inngangen til kampen. Jeg hadde veldig inntrykk av at dere var veldig forberedt på hvem Zalgiris var og hva de stod for, til tross for at de har så mange utskiftninger i forhold til tidligere når dere har møtt dem. Kan du snakke litt om hva det var du så når du har studert dem før du gikk inn til kampen i dag? Vi er mange som studerer motstandere, det er ikke bare meg. Jeg tror vi analyserer motstanderen nøye og godt hver eneste gang, og så er det noen ganger treffer du mer enn andre ganger, men det er jo spillerne ute på banen som skal utføre det, så det er jo all ære til de. Men først og fremst er det et lag som har to spisser, de er veldig direkte i spillestil, de har en del diagonaler, men det handler veldig mye om spissene, det er veldig mye av grunnspillet deres. Og så har vi i dag et pressspill som er på et veldig høyt nivå, og så skjønner vi hvor rommene er, at du må ikke gå inn i de rommene som de vil vi skal gå inn i, du må hele tiden søke de motsatte rommene, og det skjønner spillerne mer enn mer, og rommene blir større og større, og i dag vinner vi, skårer 5 flotte mål, men vi kunne faktisk skåret 10 da, og det er ganske utrolig når vi snakker om Q3 i Champions League. I tillegg, fra mitt perspektiv, så ser det ut som dere klarer å spille dere gjennom de bakenifra veldig lett. Overrasker det deg, eller er det mer det at dere gjør det bra, eller at de er dårlige? Vi skal ikke snakke dem ned, som du sier, men jeg er bare spent på din tanke rundt akkurat det da. Nei, det er ikke jeg overrasket over. Veldig ofte i Europa så har du spisser som har individuelle store kvaliteter, men de er ikke like villige som for eksempel våre spisser til å gjøre den defensive jobben. Så det blir veldig ofte at hvis du er god nok til å ta med deg det overtalet bakfra, fordi det tar av ganske fort, så er det rom overalt hvis du skjønner hvor rommene er. Så det er en del av det, og da spiller vi de veldig ofte lavt. Og det har vi gjort i 3,5 år nå, så etter hvert så må vi begynne å få litt register og spille på der også. Veldig bra. Og så lurer jeg litt på han. Lars-Jørgen Salvesen gjør sin debut med et mål. Kan du si litt om det at han kommer inn her til sikkert ganske få treningsøkter med dere, så må du ha sett noe eller på de øktene eller sett noe før. Hva som gjør at du har så trua på han fra starten av? Ja, først og fremst så tar vi ut det laget som vi mener er riktig til denne kampen, og Runar har ikke vært i frågan fordi han har vært syk, og da har vi solgt Viktor. Det var det, og Lasse har vært ute veldig lenge nå, så det var egentlig veldig enkelt, og så har vi jobbet litt med han og vist han litt bilder for hva vi er både defensivt og offensivt, og han er en smart gutt, og jeg tenker at anledningen var perfekt for han. Det er dette han er kommet for, og så er jeg ikke overrasket over at han var på det nivået fra første minutt, egentlig. Så helt til slutt tror jeg bare på, det har vært veldig mange ekstreme prestasjoner på Aspmyra i Europa det siste. Er det noe spesielt med å være her, eller hva er det som gjør at dere alltid er så påskrudd når dere spiller Europa, spesielt på Aspmyra? Nei, det er noe hjemmebane vår da. Og så begynner jo den hjemmebane å bli en vanvittig arena med en vanvittig stemning. Jeg har skrøt av supporterne, men de 6000 etter land som var her, de er med på moro, og de er med å løfte laget. Og den rammen og det vi nå, alle som er på Aspmyra, opplever, det er helt vanvittig. Og det har noe med det å gjøre. Og så er det, som sagt, en bane vi trener på hver dag. Og der har vi er ganske trygge på denne arenaen, og det er ganske bra tall vi har her hjemme. Ja. Er det litt 12. mann nesten, supporterne ut på deg? Ja, det er nesten 13. Det er vanvittig trykk i de, og det er J-feltet som blir opp til dans, men pina det resten av tribunen følger opp. Og så det er bare sånn du får ståpels av å bare få lov å oppleve det, for det er helt fantastisk. Super, tusen takk.